Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. Hallo og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode i historien om Fru Bruse. Jeg starter med en recap og avslutningen på del 1, som bare for å vise den kråketuren fra asylet til Firelink Shrine. Og her står det In Lordran, level up and kindle at bonfires. Så da har vi havnet i Lordran. Et sted som heter Firelink Shrine. Her er det et bål som allerede er tent. Der er det en fyr som sitter og ser litt molfunken ut. Der er kråka som vi kjørte kråkebussen med. Og her er det noe. Vi kan plukke opp en brønn med en fyr. 3 humanity. Tja. Ellers da, er det noe vi kan se? Høye murer, høyt gress. Det går en sti oppover der. Men der står det 1, 2, 3, 4 stykker som Fru Bruse kan se. Noe som glitrer i det fjerne. Vel, Fru Bruse får gå opp til de etter hvert, men snakk med de nærmeste først. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are, actually, 2 bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead. Ja, her var det jo mye å legge merke til. Det første er jo at denne fyren her, han kan snakke uten å bevege munnen. Noe som de fleste i dette spillet er veldig flinke til. Men han sa jo også at vi var langt ifra den første som kom her og skulle oppfylle de levende dødes profeti, eller hva det nå er. Så ja da, vi er den utvalgte. Men det har vært mange før oss. Så det er jo et lite paradoks. Vel. Fru Bruse får prate litt mer. Ah, your face. You're practically hollow. But who knows? Going hollow could solve quite a bit. Ja. Han er jo sarkastisk, men han har jo rett. Fru Bruse har vært penere før. Vel, får bare bruke den humanityen. Kanskje vi blir litt mer menneskelige. Nei. Ingen effekt enn så lenge. Men
Hvis Fru Bruse går og setter seg på bålet, med bålet, ved bålet, og velger reverse hollowing, så skal man se at humanity har samme effekt som veldig mye lotion. Veldig, veldig fint. Vi kan også level up. Kindle. Cannot kindle further without the secret right. Level up. Det ikke så viktig. Det kan vi jo si nå. Hva man har å si nå da? Hvordan er fornøyd med vårt nye utseende? What? You want to hear more? Oh, that's all we need. Another inquisitive soul. Well, listen carefully then. One of the bells is up above in the undead church, but the lift is broken. You'll have to climb the stairs up the ruins and access the undead burg through the waterway. The other bell is back down below the undead burg, within the plague-infested Blight Town. But I'd die again before I step foot in that cesspool. Ja, her var det jo bare litt utfyllende info egentlig. En av disse bjellene som vi skal ringe opp i kirka, han hadde jo sagt tidligere at det ikke var en bjelle, men to. Og en av de oppe i kirka, kan ikke se noen kirke egentlig. Og den andre var langt, langt nede i et sted som heter Blight Town. Men der ville han aldri gått igjen. Det likte han ikke i det hele tatt, den plassen. Ja. Har han noe mer å si da? Bloody hell, what is it now? You ask too many questions. Ja, det så rart? What now? I'm not up for chatting. Leave me alone. I'm not... Molefunken fyr. Det er jo jevnt over lurt å i dag så også snakke med folk helt til de begynner å gjenta seg selv. Så kan gå ned her og se. Høyt gress. Veldig høye murer. Og vi er ganske høyt oppe. Vel. Her er et gitter. Med en dame inni. En dame som ikke kan prate. Reinforce Estus Flask. Firekeeper Soul required to reinforce Estus Flask. Da har vi vel da åpenbart ingen Firekeeper Soul. Hun kan jo ikke prate, det visste vi jo. Ja, ikke noe å hente for den dama. Ned her. Nei, skummelt. Fru Bruse tar det senere. Kan vi jo gå opp her, men ja. Kikke litt inn i ruinene først. Ja, der er det et fuglerede. Ser ut som en slags gammel kirke, et gammelt tempel. Stedet heter jo Firelink Shrine, så det er vel det gamle tempelet for å koble sammen ilden, hva nå enn det skulle bety. Og her er det 3 veier man kan gå. Fru Bruse er høyrehendt, så hun begynner på høyre siden. Og her fant hun 6 firebombs. Bisque urn filled with black powder explodes, inflicting fire damage. Relatively powerful ranged weapon, especially in situations calling for fire damage. A very precious item at low levels. Many warriors use these to augment their strategic repertoire. Ja, kanskje vi kan få bruk for de senere. Og der står det en fyr med bolleklipp. Og her, back gesture.
Hallo? Ingen reaksjon. Trasig type. Har han noe å si da? Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thurland. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible. Lite trivelig type det der da. Får mase litt på han. Fru Bruse jo glad I å prate. Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance, but I also want you to know that it is not meant in ill will. Here, take this, as a token of peace. No, go ahead. It's for you. Penger? Oh my, you again. Oh, I know. How about this? I have to await my companions here anyway. So what if I were to teach you some miracles? Would that please you? Ja, det sikkert hyggelig, men først så vil fru Bruse kikke litt på pengene du har gitt henne. Coin made of copper. Its face shows old man MacLoif, god of medicine and drink. Even coins of great value in the world of men have little value in Lordran, where the accepted currency is souls. To those who dream of returning to the outside world, are fond of carrying these around. Vel, en verdiløs penge, men det var nå fortsatt gratis penger, og hva syns fru Bruse om det? Jeg veldig fornøyd med det. Vel, så prater vi han igjen da, om disse miraklene han ville vise oss. Oh my, you again. Oh, I know. How about this? I have to await my companions here anyway. So what if I were to teach you some miracles? Would that please you? Ja, det kan vi. Han sa jo også at han var her for å vente på kompisene sine. Så kanskje det kommer noen kompiser etter hvert, så blir det en fest. Very well. Then first, a covenant with the gods. Hva det for noe da? Ja. Fru Bruse har vel aldri sagt nei til tilbudet fra blonde bolleklippte menn. Now let me share my miracles. Only their ultimate effectiveness will be determined by your efforts and your faith. My companions are Milady and her young knights. She is young, but burdened by an undead mission. We are her defenses, to keep her from harm. An undead mission? Regrettably, I cannot share that with you. But you are my pupil. Perhaps if you show your faith. 600 sjeler for å vise at jeg har litt faith. Hva dette for slags svindel? Vel, fru Bruse går rett I den svindelen. Very well. I can surely tell you, of all people, undead clerics are given a mission to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires with humanity. Through kindling, we shall one day be granted magnificent powers. Det disse kirketoppene har sagt til dere, at hvis dere bare gjør som de sier, så vil dere få magnificent powers? Typisk religiøst visvas. Vel, han sa I det minste at han ventet på 3 av sine venner, eller 3 av sine kompanjonger, som var en dame og 2 riddere til å passe på henne. Og hun var kastet på en undead mission, som var da å finne kindling. Så han sa at hun var burdened with it, så det noe som hun ikke har tatt på seg frivillig, altså.
Ja. Vi får lære gesturen i det minste. Det jo det viktigste. Shrug. Very well. I Nei. unkindle through. Det var det samme. Få se hva han selger da. Han selger miracles, som veldig dyre. Jeg har ikke råd til noen av de. Men kan jo se hva det Heal. Elementary miracle cast by clerics. Restores hit points. To cast a miracle, the caster learns a tale of the gods and says a prayer to be blessed by its revelation. Heal is the shortest of such miraculous tales. Seek guidance. Display more guidance from other worlds. Force. Common miracle amongst cleric knights. Create shockwave. This quickly acting miracle inflicts no damage but propels foes back and defends against arrows. Cleric knights use this miracle when charging into enemy mobs. Kan jo virke nyttig det, men det koster alt for mye. Homeward. Great miracle, cast by advanced clerics. Return to last bonfire rested at. Would normally link to one's homeland, only the curse of the undead has distorted its power, redirecting casters to a bonfire. Or perhaps for undead, this serves as home. Ja, for de levende døde så vel bålet det nærmeste de har et hjem. Og Great Heal. Great Heal Exert, så nesten Great Heal. Vel. Og en talisman. 2 talismaner. Den ene har Fru Bruse faktisk råd til, men jeg tror ikke hun gidder å bruke sjeler på noe sånt. Kan lese hva det står om han. Medium for casting miracles of the gods. Standard talisman issued to common believers. Equip talisman to cast miracle. Attune miracles from a scroll at a bonfire. Most miracles have limited number of uses. Ja, så det var jo bare litt info om hvordan man kaster disse miraklene. Man må bruke en talisman. Og på den andre da, en Thorolund talisman. Thorolund var jo der som Petrus sa at han kom ifra. Medium for casting miracles of the gods. This talisman is only granted to high-ranking Thorolund clerics. Has high miracle adjustment which, thanks to divine protection, is not dependent upon faith. Ja, så de som høyt oppe i kirkas hierarki, de trenger ikke noe høy faith for å kaste mirakler. De får bare utstyret gratis. Det jo dobbeltmoralsk. Så slikt synes ikke Fru Bruse noe om. Derfor så bare lar å Come again. The effectiveness of the teachings depend upon your faith. Det gjør de sikkert. Ha det fint så lenge. Her det bare krukker. Fru Bruse går opp trappa. To hull i veggen. En slags sjakt. Det et gulv der. Men aldri lurt å gå ned eller å gå veier hvor man ikke kan komme tilbake før man har utforsket alle andre. Og her var det Soul of a Lost Undead. Og på taket der borte så ligger det et annet lik med en ting på seg. Og det store trær her. Veldig store trær. Vel. Dessverre så ikke Fru Bruse så flink til å klatre, så hun kan ikke komme bort der enda. Da det bare å løpe tilbake igjen. Prøve den siste inngangen. Beanpole ahead. Det gir jo foreløpig ingen mening. Her et kirkerom.
med en kjempestor fugl. Et fuglerede. En statue. En dame og et lite barn, og en tom åpen kiste. Fru Bruse vil leke prest. Oi, der oppe ligger det noe. Det går Fru Bruse og tar. En kirkegård med ting. Ikke verst. Masse murer og hus. Godt beskyttet dette Lord Run. Her da. Ja, der kan man se beina til et lik. Soul of a lost undead. Opp til fuglen. Nei. Kunne ikke gjøre noe med fuglen. Ville ikke prate i gang. Soul of a lost undead. Så da kan Fru Bruse enten løpe ned til kirkegården, løpe opp den stien der, gå videre ned, eller falle ned den sjakta. Fru Bruse bestemmer seg for å falle ned den sjakta, som hun så i stad. Ja, det var jo ikke noe problem. Og her skattekister. Score. Cracked red eye orb. Online play item. Invade another world. Hollows cannot use the item. Defeat the master of the world you have invaded to acquire humanity. The cracked red-eye orb allows players to temporarily imitate this ability, normally limited to the dark wraiths of Kath. Ja vel. Så Kath sine dark wraiths pleier å gjøre det hele tiden. Høres jo litt sånn lugubert ut. Og invadere folk og stjele menneskeligheten til dem. Ikke noe bra. Morningstar og Talisman. Talisman var jo det som Petrus prøvde å selge til oss i stad. Og Morningstar, hammer with a sharp spike on its pommel. One of the more barbaric cleric weapons. Uniquely, this hammer inflicts thrust damage and causes bleeding. Ja vel. Der så står det attack type thrust, men her så står det strike. Så vet jeg ikke. Men Fru Bruse holder seg til klubba si. Homeward bone, 6 stykker. Bone fragment reduced to white ash. Return to last bonfire used for resting. Bonfires are fueled by the bones of the undead. Oh. In rare cases, the strong urge of their previous owners to seek bonfires enchants their bones with a homeward instinct.
Så det skjelettet til de levende døde som blir kastet på disse bålene. Det jo nesten litt sånn... Jeg har et litt ambivalent forhold til disse bålene da. Det jo ikke bra å bare kaste folk på dem. Men det jo veldig godt å sitte med dem. Lloyd's talisman. Talisman utilized by All-Father Lloyd's cleric knights to hunt down the undead. Blocks Estus recovery within a limited area. In the outside world, the undead are accursed creatures, and Lloyd's cleric knights are widely praised for their undead hunts. This blessed talisman blocks undead recovery, allowing the knights to fight with impunity. Så de levende døde ikke godt likt. Vel, det nå ingen overraskelse for Fru Bruse som ble kastet i asylet fordi at hun våknet opp igjen etter at hun døde. Ja. Og eneste veien videre nå å hoppe ned på den kirkegården som vi så i stad. Og Fru Bruse har levd lenge nok til å skjønne at her kommer det til å bli slåssing. Skjeletter og skjold som bare ligger der. Så det ja. Ja, ta den. Og den. Og her Large soul of a lost undead. Samme som Soul of a Lost Undead, bare litt bedre. For se hva som her borte. Ja, enda mer ting man kan plukke opp. Selvfølgelig flere skjeletter. Veldig store trær her, altså. Kjempestore trær. Det treet der borte ser ut som det har som det dødt. Ingen blader på det. Men her det masse blader og liv. Trangt om plassen på denne kirkegården. Masse gravstøtter. Og her det flere skjeletter og flere ting å plukke opp. For å løpe inn og se om vi kan få tak i det. Et skjold. Au, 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 au. Au. Au, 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 au. Drikk Estus, Fru Bruse. Drikk som du aldri har drukket før. Det nye skjoldet da. Hvordan det? Det har bedre damage reduction på alt. Litt lavere stability, men ja. Så ser det jo mye finere ut. Videre. Der det flere skjeletter.
oi, her var det et stort skjelett. Fru Bruse liker å leve farlig. Oi, oi, oi. Vanskelig å komme helt inn på han fyren her. Vel, Fru Bruse klarte jo den fint, så hun løper videre. Lar seg ikke skremme av noen 3 meter høye skjeletter med 2 meter lange sverd. Bare små småtterier. Oi, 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 oi. Her var det, oi, da er det bare å løpe bort og plukke opp den. En sveihandler. Og så løpe unna alt hva remmer og tøy kan bære det lille tøyet hun har på seg. Der kommer han, ja. Au! Kan kikke litt på de tingene vi plukker opp. Winged Spear. Det kan ikke Fru Bruse bruke. Required parameters. 13 strength og 15 dexterity. Nei, det går ikke, men kan lese litt om det. A long-hilted spear with a barbed point. Long reach and can be used with shield up. Effective against hard exteriors and hits for high damage at the right moment of an enemy's swing. But the hit radius is small and it is easily blocked by shields. Ok. Zweihander. Type Ultra Great Sword. Skal jeg prøve det? Se hvordan det ser ut. Unable to wield this weapon effectively with present stats. Ja, det er jo ingen overraskelse, for det her er jo veldig, veldig stort og tungt. Fru Bruse, nei, Bruse, det der gikk dårlig. Best å holde seg til klubba. One of the gigantic straight greatswords. As the name suggests, the Zweihander is held with both hands, but its wielder must still be inhumanly strong. It is this great weight that sends foes flying when hit solidly. Ja, et kraftig sverd der, men ubrukelig enn så lenge. Fru Bruse så at det var en ting til her som lå glitret, men
ikke dette. Han hadde jo ingen sjans mot Fru Bruses hopping og spretting. En kikkert. Binoculars made of brass, used to peer at distant scenery. This advanced device was built by a famous craftsman of Astora. Its utility is singular, but its applications many. The value of these specs depend greatly upon the imagination of their owner. Så det var en fyr fra Astora som lagde de. Kan vi jo bruke de da. Ta en titt. Det er jo en flott utsikt. Veldig mye murer. Oppå her er det veldig mye fjell. Vel. Her er det også to. Man kan gå videre ned, men Fru Bruse har ikke tenkt å gå den veien. Ja, der var kirkegården tom. Løper tilbake igjen. Har du noe mer å si, min gode mann? Oh, have you seen that terribly morose lass? Venner? The firekeeper. She's stuck keeping that bonfire lit. Sad, really. She's mute and bound to this forsaken place. They probably cut her tongue out back in her village, so that she'd never say any god's name in vain. How do these martyrs keep chugging along? I'd peter out in an instant. What now? I'm not up. Så hun har fått tunga si kutta ut. Det er jo veldig, veldig ufint av de som gjorde det. Og så sitter hun der. Og er en firekeeper. Vel, Fru Bruse er litt nysgjerrig på hva som er nedi her. Need curses. Oh, en heis. Fru Bruse plukket jo opp Homeward Bone, så hun bestemmer seg bare for å sende heisen opp igjen. Her var det mørkt. Litt lys som kommer gjennom et hål i taget, men ellers var det helt mørkt. Masse ruiner. Så da er vi under jorda da, Fru Bruse. Soul of a nameless soldier. Hallo. Oi,
likte ikke å bli sparket. Ja vel. New London Ruins. Vel, Fru Bruse skjønner vel at det kanskje ikke er så lurt å sparke folk sånn uoppfordret, selv om de ser ut som de ikke har det noe greit. Hva er her da? Låst. Æsj. Ja, her er en fyr som bare ligger og ser på utsikten. Ikke så veldig mye til utsikt, men det ser ut som det har vært en fin by en gang i tida. Talk. Ja, her er det en fyr. Well, this is unusual. You haven't lost your head. And more importantly, you're free. How on earth? Well, I shouldn't pry. I'm Ricky of Vinheim. I was once an established smith, but look at me now. Can you believe it? Tja, vet ikke. Ser ikke ut som du har det så veldig greit, men du sitter nå der og leser et eller annet. What is it? Have you? Oh no, don't worry. I've no intention of escape. It's safe here. I can't bear the thought of going hollow out there. Although, I must admit, I've not much to occupy myself. How about this? I could forge your weapons, albeit with rather minimal tools. I'll show you what made me the best in Vinheim. Våpen, sier du? Reinforced weapon. Nei, det kan han ikke gjøre noe med. Har ingen titanite shards, så da blir det ingenting av. Modify equipment. No weapons for ascension. Reinforce armor. Repair equipment. Ja, han kan reparere klubba til Fru Bruse. Da blir hun veldig glad. Har han noe å selge? Magi. Sorcery catalyst used by sorcerers of Vinheim Dragon School. Equipped catalyst to use sorceries. Attune sorceries from a scroll at a bonfire. Most sorceries have limited number of uses. Ja, den koster jo bare 500. Hvorfor ikke? Og Soul Arrow koster 2000. Ja. Fire Soul Arrow. Soul arrows inflict magic damage, making them effective against iron armor, tough scales and other physically resilient materials. Vel, Fru Bruse kan jo faktisk bruke den, og har jo råd til det. Ja, kjøper en sånn en. Har han noe å si da? What is it? There's nothing to talk about. We're both cursed, undead. But what's there really to moan about? Ja, vet man ikke. What is it? There's nothing to talk about. We're both... Det var det samme. Ok. Goodbye then. Keep your head on her. You really helped break the monotony. Ja. Ber til krukka. De ligner jo veldig, disse folkene her, på de to som var i asylet helt til å begynne med, som bare sto der. De har det ikke noe greit, altså. Estokk. Kan ikke bruke det, men
The largest of the thrusting swords can pierce an armored knight in one thrust. The blade is also sharp, allowing slicing as well. Trenger bare en mer i dexterity. Kanskje ikke så dumt. Nedover her. Nei, Fru Bruse. Dette her har gått alt for langt. Det er på tide å komme seg tilbake igjen. Dette er alt for skummelt. Eller... Nei, Fru Bruse. Oi. En krukke med en mann i. Transient curse. Limb of the victim of a curse. Temporary curse allows engagement with ghosts. The only way to fight back against ghosts, which are cursed beings, is to become cursed oneself. The safest method, however dreadful, is to cut off an arm of the dead. Så dette er altså en hånd eller en arm til noen som hadde blitt utsatt for en curse. De snakker om spøkelser, ikke bra. Det er best å holde den homeward-bonen klar, synes jeg. Vann. Ser ut som det er oversvømt. Oi, der er det noe som glitrer, men litt nervøst her nå. Spøkelser. Nei. Fru Bruse lir ikke spøkelser i det hele tatt. Her er det best å bare komme seg vekk. Tilbake igjen i Firelink Shrine. Ut igjen i sola. Så mangler Fru Bruse 4 sjeler på å levele opp en gang. Da kan hun bruke en soul of a lost undead. Sånn. Og så hun kan bruke den fine S-tokken som hun plukker opp. Så om man ser på klubba, så har den en parambonus. The degree by which attack is boosted by player strength, dexterity, intelligence and faith. Oi, nå trykker jeg feil. Og den parambonus er A på strength for klubba. Så klubba er et styrkevåpen, kun. Mens S-tokken er litt blandet. Den skalerer med en D i strength og en C i dexterity. Så hva som er best, det er jo A, B, C, D og så nedover. Og så er det også S. Det er betegnelsen på det aller beste skaleringer, men det er det veldig få våpen som har. Så S-stokk er mer et dexterity-våpen, men Fru Bruse vil prøve den nå. Har brukt klubber så lenge, så kan jeg lov være litt mer rask og smidig. Det var lett vanlig angrep, og det var kraftig angrep. Ikke så verst. Vel, nå har Fru Bruse utforsket alle områdene rundt Firelink Shrine, og er egentlig klar for å gå opp her, som er den eneste veien hun ikke har utforsket. Så det blir på en måte en ny del. Så da er det best å ta det i neste episode. Tusen takk for oss fra Jon Jungel og Fru Bruse, og ha det fint så lenge.